1, 2, 3. Jeg synes det er stas å få lov til å ha ordentlig staselig premiere i eget fylke. Jeg har bodd i veldig lang tid i Norge. Jeg har aldri likt å være på hytte eller noe sånt. Men siden vi begynte med den serien her, så har jeg faktisk forelsket meg veldig i Telemark. Hvem er som kommer der borte? Det her kan ikke være våre geiter. Altså, vi har ikke fått beskjed om at det er noe dyr her. Du, vet du slags planer de har for garen? Ingen peiling. Det er veldig gøy å komme her og på en måte se denne serien sammen med mennesker som bor her, og på en måte kjenne litt på hva de syns. Da. Og utifra kveldens visning så følte jeg at det var en veldig fantastisk mottagelse av serien. Ja, unnskyld, og da mener jeg ikke å presse på hender. Det er ekkelt, eller det er ikke ekkelt, men jeg kan skjønne at det kan oppleves ekkelt, for de er jo mange steder noen ganger. Her er det en sånn mangfoldig med ulike skuespillere som noen kjente, noen ikke kjente, som virkelig leverer fra ypperste klasse. Har dere tenkt å gjøre noe, eller er det... Vær så stille, pappa. Nei, vær så stille, ikke la du. Jordbrukerne handler om fire menn fra Oslo Øst, Grønland, Oslo, som flytter til en bondegård i Vinje i Telemark. Knut-Harry, kan du hjelpe til? Bror! Habib, vær så snill, hjelp til. Og i tillegg så viser jeg også at det er 100 geiter som hører til den bondegården som de trodde var helt tom, og de blir da tvunget til å finne ut av hva de skal gjøre med disse geitene, og de ender da på litt ved tilfelligheter å lage en slags halalost da, som får veldig mye oppmerksomhet for den er så god, og så videre og så videre, og nyskapende, og det skaper en del forviklinger. Og... Sa du halalost? Ost, Jan Svang. Han sa halalost. Vet du hva jeg sa om den innvandrerregjengen borte på Norgard? Men det der er helt jævla trivelige ordet etter kæren der, Janne. Skulle faen drite meg, dreper deg! Det er bestandig, vi sagt. Dette er effekten av muslimer i samfunnet, Kons. Hei! Kan vi bare roe oss helt ned nå? Der ser du aldri i reklamen. Hvilke reklamer?